Da vi på vei ned til Juke Joint Studio. Skal bære masse dritt. Det det beste jeg vet med å spille en skive. Det nesten som å være på turné. Du må pakke sammen. Home sweet home. Så kan du pakke. Hver gang man kom ned i lobbyen til Ihsahn, så var det sånn. Vi ØRKENKJØTT, vi i studio og spiller en ny skive, og vi vil derfor lenge en slags studioblogg. Kan vi ta det på nytt, er det? Vi ØRKENKJØTT, og vi på vei inn i studio igjen. Vi skal spille en ny EP og slippe ut en episk 7-tommer vinyl. Og i den forstand så slenker vi ut noen videosnutter fra vår opphold her i Juke Joint Studio. Hva var det med den konkurransen igjen? T-skjorter. Ja, ja, stemmer. Deler du denne? Deler du denne videoen? Har du, du? Deler du denne videoen? Deler du denne videoen og de videoene som kommer etter? Er du med i... Deler du denne videoen og videoene som kommer etter? Okay. Deler du denne videoen og videoer som kommer etter? Er du... Jeg holdt på å si, er du med i trekk? Kan du vinne en t-skjorte? Deler du denne videoen og de andre videoene vi legger ut? Kan du vinne en ØRKENKJØTT t-skjorte til deg og en venn, så sant dere får plass i samme t-skjorte? Dette din tid.